Jegerpodden, en podcast av og for jegere. Hjertelig velkommen til en helt ny, kall det en liten smakebit av Jegerpodden. Det igjen klart for Patreon-episoden, Jon Inge. Det det. Og på denne episoden så har vi gått tilbake I tid, hva skal vi kalle det. Vi har I hvert fall oppsøkt en gjest som vi hadde med oss I første sesongen. Yes. Så for 5 år siden, og det ingen yngre enn Ronny Pettersen. Niks. Det var en episode som ga spor på, til oss og til mye lyttere, og som veldig mange satt pris på den gangen, og jeg tror ikke at det nye gjenhøret med Ronny noe klenere, snarere tvert imot. Det fullt av gode jakthistorier og tips og opplevelser fra skogsfuglskogen I all hovedsak. Da. Han jo en lidenskapelig skogsfugljager og har vært det I mer eller mye hele sitt liv. Mm. Så her det muligheter til å høre om dager på tiurjakt som det knapt finnes smaken til. Jeg tror I hvert fall litt som jeg kjenner til, I hvert fall, jeg har nå jakta litt fugler selv, men jeg har aldri vært I nærheten av en del av opplevelsen til Ronny Lall. Nei, det sånn. Og så skal ikke vi gjøre det her I smakebiten og noe mye lenger vil det, for at for 2 dager siden så var vi inne på Sørlandet, yes. Og så skal vi kjøre videre til Troms. Yes. Vi bruker hele landet til å lage jegerpodd. Det kjempebra. Så hvis du har lyst til å bli med I Patreon-laget og få med episoden her og få tilgang til alt annet episoder og jaktfilmer og ekstra gode priser I nettbutikken og alle mulige fordeler som følger med det, så finner du lenke I beskrivelse av episoden. Hvis ikke, så må vi bare godta det. Da vi tilbake neste vekka med en ordinær episode igjen. Så vi ses og bruker Ronny G til neste gang. Vi høres. Tusen hjertelig takk for at du valgte å bruke litt av tiden din på Jegerpodden. Sjekk ut jegerpodden.no eller din favoritt podcastspiller for enda mer innhold og flere episoder. Følg også Jegerpodden på Facebook og Instagram, og ikke minst, husk å fortelle alle gode venner, familie og tilfeldige forbipasserende om Jegerpodden, slik at vi får spredt glade budskap videre. Vi høres!